Vi fortsetter Det velsignede håp, del tre. Og denne gangen her så tror jeg kommer til å røre på, eller røre ved, touche på da, en del ting som kanskje vil være litt skremmende, vil være litt sånn rart. Dere vil også kjenne igjen mye av dette her fra tiden vi lever i. Og jeg skal prøve å være så effektiv som mulig. Nå har jeg bedt, rett før jeg satte på opptak her, om veiledning, slik at Den Hellige Ånd kan veilede meg til å være mest mulig effektiv og korrekt, ikke sant? Så, først og fremst, dette bildet her, jeg bare tok det opp og la det, som jeg skriver her da, under en kommentar, fordi det var et bilde jeg så i sted fra en jente som valgte å følge meg. Og det passet så bra, for Jesus, han er vår frelser. Og mer enn så, han er det eneste, tenk dere det, folkens. Alle går rundt, vet du, og prater om at det er mange veier til Gud, ikke sant? Mange veier til paradis, og noen tror de kan sprenge seg selv for å komme dit, og andre tror de kan tømme seg selv da, og fylle seg med kundalini i et eller annet, for å, skjønner man med? Det er mange forskjellige veier til Gud, sier folk. Sier verden, sier det, ikke sant? Unnskyld. Ja, men det er sant. Det er det verden sier. Skriften, den jødiske, altså Gamle Testament og Nye Testament, og de sier det er kun via ett navn under himmelen som du kan entre evigheten på. Og bevisene som underbygger teksten selv, altså når jeg snakker om bevisene som underbygger, så snakker jeg om arkeologiske funn, alt mulig rart. Teksten selv til og med verifiserer seg selv via sin via sin struktur da, via at vi vet at det er 66 bøker for eksempel, og skriv da litt. Det er 40 pluss forfattere da, over cirka 2000 år minst, eller mer. Altså, det er vi ikke sikre på. Men over mange tusen år da. Og at det er en rød tråd som går igjennom denne boka, som vi finner igjen i alle bøkene. Og som også da forteller oss videre, via sunn fornuft, ikke sant? At designeren av denne som nå har blitt samlingen Bibelen, det er en samling av bøker, ikke sant? Biblia, Bibelen, bibliotek, ikke sant? Det er der ordet kommer fra. Latinsk, tror jeg, hvis ikke jeg tar feil. Biblia, mulighet til å ta feil. Samme point der er at det er en samling med bøker som har blitt så høyt ansett og gjenanerkjent av mennesker opp gjennom tid, fordi de var så utrolig spesielle, og Gud valgte ut ett folk for å ta seg fødselen og ja, en god porsjon da, av denne beskjeden. Og han valgte sitt folk. Hans folk gjorde mye rart, og Gud straffet dem hardt. Voldsomt, fordi de stoppet ikke, selv når de fikk en straff, så skjønner man med det, og Gud da, han har med det at siden han straffer deg, så straffer han deg med 7 år, og hvis ikke du da skjerper deg etter 7 år, så får du 10 ganger så mye, det vil si 70 år, ikke sant? Det er derfor jødene, vet du, var 70 år i fangenskap i Babylon, ikke sant? Noe som Daniel for eksempel visste, så han visste jo, han så å si på dagen, når han kom til å bli satt fri. Og det finner vi også ut da. Hvis vi leser Daniel, så finner vi ut at når det var tiden, altså når tiden nærmet seg, da, de 70 årene av den stilen, Daniel 9, 24-27 og sånn blant annet, som også
spesifiserer på dagen, folkens, når Jesus kom, ja, eller når han ble drept for verdens synder, og de 70 ukene til Daniel, og den stilen der, det vil si en hel bøtte med profetiske ting pakka inn da, i fire vers, tror jeg det er. Men nok om det. Jeg skal lese om en ting som jeg også har lest til dere før, som står karva inn med gotiske symboler eller bokstaver i en katedral som befinner seg i vi kan jo ha Jesus der imens, som befinner seg i Bavaria et eller annet sted i Tyskland. Og det står: dere kaller meg mester. Skal vi se. Ja, dere kaller meg mester, men adlyder meg ikke. Dere kaller meg lys, men ser meg ikke. Dere kaller meg veien, men går meg ikke. Dere kaller meg liv, og velger meg ikke. Dere kaller meg vis, men spør meg ikke. Dere kaller meg fager, og elsker meg ikke. Dere kaller meg rik, og spør meg ikke. Dere kaller meg evig, men søker meg ikke. Dere kaller meg nobel, men tjener meg ikke. Dere kaller meg nådefull, men stole på meg ikke. Dere kaller meg mektig, men ærer meg ikke. Dere kaller meg rettferdig, og frykter meg ikke. Hvis jeg fordømmer deg, så klandre meg ikke. En ganske mektig en, og et godt budskap på en kirke for kristne. Vi går inn i Guds ord. Og først og fremst så vil jeg bare, altså, det at Bibelen er profetisk, det er jo helt obvious, ikke sant? Men jeg skal først, bare for å etablere oss her nå, jeg holder sikkert. Kanskje hvis jeg får ikke gjort det her, da. Ok. Kan jeg bare bruke precept, da? Hvor er det? Precept, da. Nå må det jo komme noe der. Tipper. Der har vi den da, vet du. Ja. 8-20-10. Jeg husker han ikke i huet, skjønner. Unnskyld meg. For du kan si, her snakker Gud, da. Gjennom Isaiah vi har gått ut ifra, og sier fra nierne, hvem skal jeg lære kunnskap, ikke sant? Og hvem skal jeg gjøre å forstå doktrine? Dem som er allerede dratt fra melka, ikke sant? Eller altså avvent fra melka, og dratt fra brøstet? Han spør da retorisk. Retorisk, sier jeg altså. Unnskyld, jeg glemte uttrykk på norsk. Men han spør da, ikke sant? Ja. Og så sier han, for presept, ikke sant? Hva er et presept her for noe? Det er altså en kommando, en lov, en... ja. Noe som er bestemt da. Et emne, ikke sant? Et... konsept på en måte som er slått fast, ikke sant? Akkurat som han skrev, vet du, de 10 bud inn i stein, ikke sant? Med sin finger, folkens. Wow! For presept må være oppå presept. Presept oppå presept. Linje oppå linje. Linje oppå linje. Her litt grann, og der litt grann. Med andre ord, Bibelen, leser du som en, altså, du har en båndvidde som du kaller Bibelen, som vi kan kalle Bibelen. Kommunikasjonsfolk og sånn skjønner hva jeg snakker om. Eller amatører, sånne ham radiooperatører for eksempel, ja, dere skjønner hva jeg snakker om. Fordi dere har en båndvidde å operere på, som dere kan sende ut ifra, ikke sant? Og Bibelen er en sånn båndvidde, og han, Gud,
Han er ganske smart, så han har forutsett fiendtlig jamming. Med det så mener jeg han har forutsett at folk kommer til å forandre hans ord, fjerne bøker og gjøre alt de kan for å tulle til teksten, ikke sant? Det står jo i Bibelen nå, at folk kommer til å gjøre sånn og sånn. De kommer til å legge til og trekke fra, og ja, det forteller jo Gud selv. Så hva er pointen med, altså, ja. Pointen med dette da, er at, uffa meg, nå mister jeg litt tråden her, for at, ja, uansett, jeg sa så mye at dere skjønner pointet. Jo, hva er det med båndvidde? Hvis de da tar bort ei bok, så vil vi ikke miste hele beskjeden. Kan hende vi mister en fraksjon av betydningen av beskjeden, ikke sant? Men fordi beskjeden da er spredd over, altså for å vite om endetid, så må du lese hele Bibelen fra begynnelse til slutt, for å vite om enkelte doktriner, da, så er det veldig lurt å lese av veldig mange forskjellige bøker, sånn som Timothy har pastoralråd, ikke sant, og 1. John er jo en antinos, altså en avvisning av gnostisismen, da, rett og slett, sånne type ting. Korinteren er jo det. Når det begynte å gå rykter om at folk ikke trodde at Jesus hadde stått opp i kroppen, ikke sant? Så måtte jo Paul korrigere dem og skrev 1. Korinterbrevet, tror jeg det er. Tror det var det. Ok, nok om det. Vi går inn i det som er videre her, for at Bibelen er profetisk. Og hva mener jeg det? Vi skal se litt. Altså, jeg skal nevne et par eksempler, og så skal jeg fortelle litt om Jonah, ikke sant? Fascinerende karakter. Men først så vil jeg bare fortelle dere her, skal vi se, om, jeg må bare bla litt her, jo, alle disse, sånn som Zechariah, som skriver om at han skal komme ridende inn på et esel som konge av jødene. Det at Judas skal, at de 30 sølvstykkene da, som Judas forrådte han for, kommer til å ende opp i Guds hus via en pottemaker, ikke sant? Det er sånn regnskapstriks da, om du vil. Fordi prestene kunne ikke ta det imot, ikke sant? Før de hadde fått hvitevaska det, om du vil. På grunn av det at de anså det som blodpenger og hadde lover som var imot det å ta imot blodpenger. Ja. Så derfor så ble de penger håndtert på den måten, altså de penger som lå på like til Judas, endte jo opp i Guds hus, og det står om i Zechariah. Zechariah er ganske lenge, altså før Jesus fødsel. Og så er det det da med Zechariah og det også, sår i hendene, ikke sant? Og at den skal bli såret av de ordene da, som blir snakket om dette, det at de ikke trodde på den, at den tvilende Thomas, vet du, måtte stikke ham i siden med sine hender og sånne fingre, ikke sant, før han trodde, ikke sant? Sånn type ting. Det verset har jeg aldri skjønt heller faktisk, det at, for det står et sted da, at han ble såret i huset til sine venner, liksom, ja, men du var jo jødene, tenkte jeg, som korsfestet deg, eller altså romerne da, jødene som ville det, og romerne som gjorde det, og så, men så skjønte jeg etter hvert da, etter hvert som mentoren min, for å si det sånn, snakket litt med meg om det, så forsto jeg at han var i det oppre rommet, i det øverste rommet, ikke sant, og han ble såret da, i følelsene. Han ble ikke bare såret i fingeren av det som var korsfestelsen, men han ble såret fordi de ikke trodde han, ikke sant? Fordi Thomas tvilte på ham, ikke sant? Det er det som gjorde det der. Men ok, Isaiah snakker jo om at han ikke vil forsvare seg selv, altså han vil gå som en
et stumt lam, da. Ganske pussig ordbruk, du. He? Et lam, ikke sant, som ikke åpner sin munn, som en, ja, foran sin skjærer, da, dem som klepper sauene, ikke sant, så var han helt stum. Ja, han åpna ikke sin munn, han, i 7 rettsaker. Og Pilatus, han reiv seg i håret og sa, «Jeg kan ikke finne feil ved denne mannen. Vil dere ha, at, fremdeles, at jeg henretter han, ikke sant? Vil dere ha Barabbas eller Jesus?» Han prøvde seg til og med på den. For også, fordi han regnet med at selvfølgelig vil de heller ha Jesus, som beviselig ikke har gjort noe gærlig, enn Barabbas, som beviselig var en morder, ikke sant? Det jo er en sånn mikrotypologi på oss, folkens. Vi har syndet, ikke sant? Og Jesus tok syndene, da, og Barabbas slapp fri, så vi er på en måte Barabbas, vi slipper fri for mye av disse tingene her, som vi hadde fortjent å brenne ilden for, ikke sant? Ok, da er det nok om det der. Salme 22, 6, 16 prater jo om korsfestelse, akkurat som om når han, jeg vet ikke om vi skal gå inn og se på den, for den er så fascinerende at det er helt rått. Skal vi se, er det salme 22, tror jeg, ikke jeg husker feil, og så er det 16, ja, hvis, ja, ikke sant, for hunder har omringet meg, forsamlingen av de onde har, ja, kommet rundt meg, da, de har stikket høl i mine hender og mine føtter. Jeg, ja, kanskje det der jeg kjenner, altså, jeg kjenner, ja, ok, jeg regner alle mine ben, de ser på meg og stirrer på meg, de tar fra meg mine klær, og fordeler dem blant dem, da, de kaster lodd om mine kjortler, da. Ikke sant? Vær ikke langt fra meg, å Herre Gud, Jave, ikke sant? Å, styrk meg, hast deg, ikke sant? Kjapp deg, og hjelp meg. Ja, deliver, da. Forløs. Ja, snatch away, altså, det samme som harpazon, da, på latinsk, altså, som vi kommer til å bli, vet du, når vi blir snatchet av gårde, når Jesus kommer for andre gang. Visste dere det, folkens, at for hans første kommelse så er det 8 ganger så mange profetier om hans andre kommelse? Og jeg har allerede fortelt dere en del om disse her som Zechariah, Isaiah og Salme 22 og sånn, som vi leser nå, som forteller om hans første kommelse. Det sementerer jo hans andre kommelse. Ok, vi leser videre. Redd meg fra løvens munn, for du har hørt meg fra hornene av, ja, engjørningene. Jeg vil erklære ditt navn til mine brødre. I midten av forsamlingen vil jeg hylle deg, ikke sant? Og så videre, og så videre. Ja. Her er det, altså, dette her er som om Jesus i første person, da, Dyra prater om det som skjedde på, mens han hang på korset. Veldig, veldig interessant å studere den nøye. Når jeg sier det, studere nøye, studere den greske teksten av det. Ja, den greske. Dessverre så, for du kan si, det er litt pussig hvis vi tar da akkurat den 16 der, da, og så sammenligner vi den med mange andre versjoner, så har den, så har han blitt til en løve og masse sånt noe rart. Ja, der har hun der. Ville hunder har omringet meg, en gjeng med onde menn er rundt meg, ikke sant? Altså samler seg rundt meg. Som en løve har de festet mine hender og føtter. Nei, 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 nei. De stakk høl i, står det,
Og ikke nok med det, men hva slags løve er dette da? Som har hender og føtter? Det er ikke noe sens engang. Så dette her er et sånt åpenbart tegn på den jødiske masoretiske teksten, hvor de har gjort en liten feil da, vet du, som har gått dem hus forbi, ikke sant? Noe Gud ikke gjør, ikke sant? Det er derfor vi ikke klarer å finne feil, vet du, ved Septuaginten, 70-versjonen da, som ble oversatt 300 år minst fra den jødisk-masoretiske tekst, den hebraiske tekst. Det vil si, den jødiske tekst, den var helt perfekt, den, helt til år 90, etter at de sørgelig nok mistet tempelet sitt, ikke sant? Ja, det er sant, for det er det som skjedde. De måtte redefinere jødedommen, og de begynte å gjøre sånne ting som dette her, og dette her har smittet over da, i våre versjoner, og jeg er lei meg for å gi dere beskjed om det, men dere burde sjekke deres bibler for disse tingene, for jeg vil veldig gjerne, og det vil dere sikkert selv også, ha Guds ord og ikke noe annet, ikke en fordreining av det. Vi går videre for å se på hva er det vi feiser av ondskap i disse dager, ikke sant? Først så vil jeg erklære for dere gospel. Hva er gospel? Skal vi se. Hva er det vi trenger å tro? Hva er det vi trenger å gjøre? Mest av alt, hva er det vi trenger å tro? Jeg vet ikke om du vil at jeg skal dra den frem på. Jeg kan gjøre det, så jeg kan lese den fra... Jeg har en sånn papirengelsk her, sånn at jeg ikke tar feil da, og så sier noen ord som... Ja, kanskje er feil. Så jeg har en... Der er den der. Ok, det er riktig nok Jehovas falske vittners versjon da. Så, men de har jo mye riktig da, det skal sies. De har bare veldig mye feil med det faktum at de ikke tror at Jesus er Gud. Wow! Men ok, nok om det. Jeg leser fra dem da. Nå gjør jeg det kjent for dere, brødre, det gode budskap som jeg har forkynt for dere, som dere også har mottatt, som dere også står i, som dere også blir frelst ved. Men med den tale hvormed jeg har forkynt det gode budskap for dere, gospelet. Gode budskap, skal vi se... Skal vi se her da. Ja, ok. Forkynt og god. Hvis dere holder fast med det, med mindre dere da er blitt troende til ingen nytte. Altså, med andre ord, det går an å tro forgjeves, altså til ingen nytte. Det må vi passe på å unngå, hva? Spesielt hvis vi vet at det er lett da, ikke sant? For det er lett, folkens, vi må bare passe på at i alt vi gjør, så søker vi hans råd og med rent hjerte, ikke sant, og god intensjon, så gjør vi alt, i alt vi gjør, så søker vi hans ansikt. Skal vi se. Ja, det er bare litt lengre ut. For jeg skammer meg ikke for gospelet til Kristus, for det er makten til Gud, frem til frelse, til enhver som tror til jødene først, og så til grekerne. Med grekerne som minner med alle andre. Med andre ord, her sånn har vi altså gospelet, og gospelet er fra fire her da. Jeg har overgitt til dere blant de første ting, det jeg også tok imot, det er Paul, ikke sant? At Kristus døde for våre synder og i samsvar med skriftene, og at han ble begravet, ja, at han er blitt oppreist på den tredje dag i samsvar med skriftene. Og at han viste seg så for Kefas, eller Sefas, og så de tolv, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Pointet her er at han erklærer først og fremst det som han har mottatt, hvordan Kristus døde for våre synder
i henhold til skriften, altså slik som skriften sa, ikke sant? Wow! Men han var såret. Er det såret da, eller er det drept? Ja, det er å, ja, det kan være han blir drept, det kan være han blir såret. Han ble jo begge deler, skal vi se. Han var såret for våre transgresjoner. Han ble skadet da, for vår ondskap. Korrigeringen, eller altså straffen da, for vår fred var på ham, og med han, ved hans striper, piskeslag, betyr det der, ikke sant? Med hans piskeslag, så er vi reddet, eller helbredet, mer riktig. Isaiah 53, folkens, den kan dere lese, der står det masse om Jesus i Gamle Testamentet. Moses og steinen, vet du, en annen. La oss nå gå videre her i programmet mitt. Jeg har liksom prøvd å lage et program nå, skjønner du. Vi må kikke på han Jona, vet du. En snodig figur. For han prøvde å stikke, altså Gud da, kom til han, og så sier han, vet du hva? Du er nødt til å gjøre meg en tjeneste, du er nødt til å gjøre noe for meg. Du er nødt til å gå til Nineve og fortelle dem at de er nødt til å angre, ikke sant? På sine synder, men han Jona hadde ikke særlig lyst til dette her, ikke sant? Så han prøvde alt han kunne da, og dro ombord i et skip, ikke sant? Og føyka gårde da, for å komme seg vekk fra kommandoene til Gud. Så Gud sørget for at det kom en storm, og skipet gikk ned. Og en fisk, står det, ikke en val, men en fisk, tok og svelget han opp da. Og så står det her at de andre mennene, ikke sant, de kastet lodd og sånn da, fordi Jona tok på seg skyld da, for denne stormen, ikke sant, han skjønte at Gud var sur på han. Så ja, de tok opp lodd og bla bla bla, og så kastet de kastet han i sjøen, ikke sant, og sjøen slutta fra sin voldsomhet, sitt voldsomme raseri, ikke sant? Og så, mens han da er, dette er en typologi på Jesus, folkens, og når dere vet det nå, hør på dette her. Hva er Jona her? Han er i magen til denne fisken, og han ber dypt da, og tar dette veldig, veldig alvorlig, ikke sant? Og han er jo en Guds mann. Ikke sant? Og han forteller at han gikk ned til bunnen av fjellene. Det er jorda sikkert, ikke sant? Jorda med sine fengsel, altså stenger da, bla bla bla, korrupsjon, vent litt. Han ber. Og han er i, skal vi se her om vi kan se ut ifra han, for at nå er vi på Jona, for at denne korrupte bibelen hadde i hvert fall riktig det at det sto, og jeg finner den sikkert her også hvis jeg finner riktig ord, into the deep, for han var i Sheol, står det, ikke sant? Og det betyr at han var død. Ikke sant? Og hvis han er død, ja, da var han i det vi kaller for helvete da. Sheol, det er pointet her. Det er veldig vanskelig å finne det, for det hender en bruker flere forskjellige. Hvis jeg finner grav eller noen her, så tenker jeg vi har den, men hvis ikke jeg gjør det, så skal jeg ikke bruke opp tid på det. Jeg kan prøve å kjapp. Der har vi den der, Jona. Fordi han, i kapittel 2 her da, så står det her.
Da ba Jonah til Jehova sin Gud fra fiskens indre og sa, «Ut av min trengsel», ropte jeg til Jehova, og han svarte meg, «Fra Sheols buk ropte jeg om hjelp.» Der har hun der hell. Og det er, der har hun der, så... Jeg hadde den, ja, skjønner du, det er bare det at de skriver hell, ikke sant? Og jeg tenkte Sheol... Men nå, for det er hell og Sheol, det er det samme, ikke sant? Det er det samme sted, og det er også Abrahams bosom, mave da. Og det er ikke sånn som helvete kirken lærer bort. Det er et sted for de gode, og et sted for de onde. Bare så dere vet det. Se på denne, folkens, når vi går videre i Jona. Så viser det seg det, at i kapittel 3 her, ja... Hvor mange år var jødene var i ørkenen? Ikke sant? De var der i 40 år. Så det, hva er det som skjer her? Er at Jona... Jona må gå til Nineve. Mot sin vilje. Og i 40 dager. Det er det de har på seg, ikke sant? Så skal byen bli ødelagt. Hvis ikke de gjør det Jona ber dem om å gjøre. Og Nineve gjør det. De hører på Jona. For de visste at dette var en mann av Gud. At det var en mektig mann av Gud. Ikke sant? Skal vi se. Og de kledde seg i sort og alt sånt nå. Men Jona var ikke noe særlig glad for dette her da. For at... Gud sparte Nineve. Så, ja. Dere burde lese, jeg har ikke tid til å forklare alt som skjer her, men det er veldig, veldig, veldig interessant. Men dette her er nok en typologi da, på Jesus Kristus. Og vi vet jo at Jesus, vet du, han var jo 40 dager i ørkenen, ikke sant? Hvor han ble fristet av djevelen. Han fasta i 40 dager, eller et eller annet. Skjønner du hva jeg mener? Husker du det? Ja. Så dette er en typologi, en forventende type, som det heter, eller som jeg kaller det i hvert fall. På... Jesus Kristus, akkurat som bronseslangen som Moses løftet opp. Les John 3,14, så får dere svaret på hva det var. Abraham og Isaac, lammet som... Altså, Isaac skulle bli offret, men Gud skulle skaffe frem sitt eget lam. Vet du hva, folkens? Garantert at de var på fjellet Moriah. Det fjellet, da, eller det fjellet som Jesus og korset sto på. Ok, det er det for denne installasjonen. Jeg vet ikke hvor mange episoder det blir til av denne her Det velsignede håp. Men vi har et håp, folkens, som er så utrolig. Og vi skal få kropper av lys, virker det som. Dette er litt spekulering nå. Men noe jeg vet vi kommer til å få er at vi kommer til å få herskapshus, og vi skal spise vår egen frukt og dyrke vår egen mat, og ingen andre skal bo i våre hus av den stilen her. Og det høres helt utrolig ut. Og vi fortsetter med fabelaktigheten da. Brilliansen og gloryen i det. Skal jeg komme nærmere inn på i del 4, blir det det? Ja, jeg tror det. Ok, i mellomtida, så vil jeg bare avslutte med å si at i begynnelsen så var ordet, ikke sant, det er Jesus, det. Og ordet var med Gud, og ordet var Gud. Husk på det, folkens. Ordet var Gud. Jesus Kristus er Gud. Og ikke la noen fortelle deg noe annet. John 1,1 sier at for ordet der er det logos, og logos er Jesus Kristus, ordet til Gud. Så ikke la dere bli lurt, som Jesus også ofte sier. Det skal vi også komme inn på i neste installasjon. Alle ting er skapt av ham, og uten ham var ingenting skapt som er skapt.
I han var livet, og livet var lyset av menn, og lyset skinner i mørket, og mørket skjønner ikke engang. Ok, folkens, dette er veldig, veldig fascinerende. Vi går ut for tid. Jeg ber for dere. Måtte dere gå i fred, folkens, i Jesus Kristus hellige navn. Amen.